Ingenting. Ingenting. Jeg hadde tenkt å lage matstrim nå, jeg. Så endrer jeg allerede i gang og steike poteter og løk og hvitløk. Og... ja, for jeg har prøvd nå i evigheter på å koble meg til med GoPro-en min. Og jeg trenger jo den da. Jeg kan jo ikke lage en Twitch-matstrim med mobiltelefon, for den må jeg holde. Så her er litt av det vi hadde tenkt å tilberede, sånn paprika og kjøtt og kylling og mais og greier og greier. Men den gang jeg skjønner ingenting. Så med appen, Kvikk-appen sier at jeg må logge meg på Twitch, men jeg er jo på å logge Twitch, ærlig talt. Dere ser jo at jeg er på Twitch. Nei, det blir ingen matstream i dag. Sorry. GoPro-en svikter fullstendig. Ha en god dag til dere som får GoPro-en til å verke, eller ikke har sånne problemer. Ja, TV Sindre sier at kameraet hans også klikket i går. Ja, jeg får det bare ikke til. Jeg har gitt opp. Kort og godt. Så nå bare avslutter jeg. Jeg kan ikke holde på sånn som dette. Ha en god dag, alle som er i stand til å ha det.